Etterpå det partilederen. Dirigenter, kjære landsmøte, kjære Senterpartivenner. Jeg har en drøm om at det skal åpne seg en ny vær i økologisk harmoni, der søppel og giftrester er utrydda, grådigheter er erstatta av omtanke, og over det hele dominerer kjærleiken til livet. Vegen dit som vi ønsker oss må bli grønere. Vår overbefolka klode har knapt nok bærekraft til summen av all grådighet, men det er kanskje nok til alle sine behov. Politisk arbeid er ei tålmodsprøve. De kortsiktige gevinstene som mange jager etter, kan lett stå i vegen for den langsiktige fornufta. Senterpartiet skal være en viktig aktør for folket og det mangsidige og mangfoldige samfunnslivet, være forstandige forvaltere. Alle som engasjerer seg for de store miljøspørsmålene om klima og uregninger, fortjener vår støtte. Vi må løfte dette overordnede spørsmålet som et grunnlag for hele politikken vår. Politikken blir skapt av de personene som til enhver tid er deltakere. Jon Austrheim, Per Borten, Bjørn Unneberg, Gunnar Stålsett setter på hver sin måte tydelige spor i min ungdom. De engasjerte og motiverte og skapte også rom for meg på dette Senterpartilaget. Og her har det vært helt siden slutten på 60-tallet. Prøvd å være en ressursforvalter på leit etter sanningene og meningen med livet. Sjelden skråsikker, men ganske trygg i de rollene jeg har fått i kommunestyret og fylkesting. Og jeg takker Senterpartiet og de personene som viste vei langt tilbake i tid, og de som viser vei i dag. Halvt minutt. Da skal jeg ta dere med hjem til Haukedalen, for vi lever alle under den samme stjernehimmelen. Og det er stjernenatt i Haukedalen, og vær med på det. For under stjernehimmel, uten jentevrimmel, væra den blir god. Vi skal få det til å gro. Sjå, peiseld inne, måne ute, strålar møtes i mi vindusrute. Sjå, jente inne, måne ute, begge møtes på mi pute. Varme hjerter slår i takt, stjernehimmelen held nattevakt. Kjære Senterpartivenner, vi er på vei. God tur og god reise inn i ei rein, grøn framtid. Takk. Da er vi ferdig med generaldebatten. Så da er siste punkt her at partileder Trygve Magnus skal få oppsummere, så da tenker vi sette tida til 5 minutter.